Da er det neste taler, som er Tom Einar Karlsen fra Troms. Vær så god, Tom Einar. Ordet er ditt. Takk, dirigenter. Kjære landsmøte. Mens noen tilbrakte fjoråret på hjemmekontor og ventet på å få dra på hytta, så har andre gått arbeidsledig og bekymret seg for om dagpengene vil strekke til i møte med regningsbunken. Det har vært et kjipt år for oss alle sammen, men den økonomiske prisen for pandemien, den er i stor grad betalt av de med de laveste lønningene og de mest usikre jobbene. Og mens vi andre har klappet for helsearbeidere og priset oss lykkelig over logistikk- og butikkarbeidere som fikk fylt opp hyllene med dasspapir igjen etter den første paniske handleturen, så har vi nok også reflektert litt ekstra over begrepet samfunnskritisk jobb. I møte med hjemmeskolen så har også mange foreldre oppdaget at det er ikke nødvendigvis læreren som er problemet. En annen ubehagelig erkjennelse, det er at vi er blitt fullstendig avhengig av midlertidig utenlandsk arbeidskraft med dårlige lønns- og arbeidsvilkår. Med 200 000 arbeidsledige, så altså regjeringen seg nødt til å lokke med at permitterte skulle få beholde halvparten av dagpengene om de bare tok seg arbeid i jordbærlandet eller på fiskebruket. Heldig er vi som har fått hjelp til å skape verdier av arbeidsomme hender fra andre land, men skam på oss for at vi ikke verdsetter den hjelpen bedre enn det vi gjør. Å sørge for mer faste, hele jobber og bedre arbeidsvilkår, også i tradisjonsrike utkantnæringer, det er også viktig distriktspolitikk. I den debatten så har altså vi noe ekstra å tilby velgere. Fra mitt ståsted i fagbevegelsen så ser jeg at landet trenger krafta fra en samlet arbeiderbevegelse nå. Det er nemlig vanlige folk sin tur. Takk for oppmerksomheten.